Hei alle sammen, og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Guro. Jeg er Pia. Og det her er en innkjøpsvideo. Det her er fra desember, men det er ting som ikke er så veldig julete, så vi fant ut at da vi vil lage en innkjøpsvideo som vi kan legge ut nå i januar. For det første så har jeg funnet en ny nettside der de selger vel alt mulig rart, men jeg kjøpte noen klær. Jeg fant den gjennom Instagram, hvis ikke jeg tar helt feil. Det er gemiss.com, tror jeg den heter. Hvis ikke, så har jeg har skrevet navnet her, så hvis jeg sier feil, så beklager jeg. Jeg kjøpte noen julegensere for det første, men det har dere sett i en vlogg, så den viser vi ikke fram her. Og så kjøpte jeg også to andre genser som egentlig var til meg. Det ble en genser til meg og en genser til Guro. Størrelsene på denne nettsiden er litt sånn all over the place. Jeg fikk meg den genseren her som passet veldig, veldig fint. Jeg liker å ha på meg tynne gensere, for da tar jeg heller en jakke utenpå for ikke å fryse i stedet for å ta på meg en tjukk genser og svettehjert. Den genseren her er i størrelse 4XL. De hadde en sånn oversikt over størrelsen i forhold til enten europeiske størrelser eller britiske størrelser, og der har jeg en litt mer peiling. Så jeg har prøvd å sammenligne det så godt som mulig, men som dere vil skjønne på genseren Guro skal vise frem, så er ikke alt det riktig. Så den genseren som endte opp med å bli min, er den her. Egentlig så sto det vel at det var en kjole, men... Ja, det er en sånn lang college-genser. Veldig varm og deilig å fôre inni. Det er 5XL. Og hvis jeg hadde tatt på meg den, så hadde jeg aldri kommet ut av den. Jeg er veldig fornøyd. Jeg fikk meg en god og varm genser. På Kapal så har jeg bare kjøpt meg en helt vanlig svart tights. Jeg bruker ikke noen andre tightser enn de her. Jeg har nå kommet ned i størrelse L. Yay! Det er tightsene som henger på den store størrelseavdelingen. Jeg liker at tightsene sitter litt stramt, for jeg innbiller meg at jeg holder magen inne. Jeg fant meg en utrolig fin genser på Hennes & Mauritz. Jeg tok en størrelse større enn det jeg faktisk trenger, for jeg ville ha den litt stor. Utrolig god, varm, veldig fin nå til vinterstid. Hvis dere så på vlogmas-videoene våre, så dere det at jeg og Guro fikk en sånn hanske-håndmaske-type ting i Douglas-kalenderen vår. Og jeg testet den i en annen vlogmas-video, og var kjempefornøyd. Hennes & Mauritz hadde også sånne hanske masker. Coco Star. Hvem vet også om man sier det. Hand Moisture Pack. Den kostet 50 kroner. De håndmaskene vi fikk i Douglas-kalenderen kostet også 50 kroner. Så jeg gleder meg til å teste den her bare for å finne ut om de er like bra, for da kan jeg like godt kjøpe de på Hennes & Mauritz. For de er litt lettere å få tak i, for de slipper å bestille på nettet. Siste jeg kjøpte meg på Hennes & Mauritz var to tights. To svarte, helt basic tights. Fordi at jeg har en del tights, men de begynner å få hull der tightser ikke skal ha hull. Og da tenker jeg at da er det på tide å bytte dem ut. Hennes & Mauritz har fått neglelakker i sånn gel-form type ting. Sånn som jeg har de helt dillet på av Essie. Jeg har testet Hennes & Mauritz neglelakkene, for jeg fikk det i julegave av Mari i fjor, tror jeg det var. Ja. Og jeg likte den veldig godt. De chippet litt sånn fort. Men nå har de kommet med... Jeg vet ikke om det her er gammelt, for å være helt ærlig. For det er lenge siden jeg har vært og sett på neglelakken i Hennes & Mauritz. Men det var første gang jeg så det. Du tar en farge, tar den på, venter i 3 minutter. Og så tar du på en gel topcoat. Den fargen jeg kjøpte... er Governess. Den er utrolig fin. Det er en sånn farge som jeg har helt dillet på... i leppefarger for tida, så når jeg så den, så jeg hadde egentlig plukket ut en annen, og Guro bare, du må jo ha den, og det var jeg egentlig ganske enig i, så jeg gleder meg til å teste de her. Når dere ser den videoen her, så har jeg mest sannsynligvis allerede testet dem ut. Så har vi vært en tur på, takk, på Fretex i Moss. Der fant jeg de to her. Det er to pakker med 3 sånne bordkort, eller hva man skal kalle det. Bordtavler. Du kan bruke det til bordkort, men du kan sikkert også bruke det til liksom å skrive bordnummer. Men du får bryllup eller noe. Bryllup? Jeg må ha litt fancy ting enn det her, kanskje. Ja. Ikke det at her ikke er fancy, for den var veldig fin. Den kostet 25 kroner pakka, forresten. Og igjen, de har dere sett i en video allerede, for dem har vi vist frem i en vlogmas-video. Er det en ting jeg ikke trenger, så er det flere kopper. Men jeg så den her, den kostet 25 kroner, og da bare, jeg bare, Guro, legg den i kurven. Det følger med til og med sånn skål. Hvor ofte jeg drikker noen ting av en kopp som har sånn skål, det vet ikke jeg. Du kan bruke den frokostverken, da. Ja, så det blir nok det jeg kommer til å gjøre. Men den er... så utrolig fin, og så synes jeg han var litt tøff i svart-hvit, ja da. 49 kroner for en rød høyhalsa genser. Kanskje litt julete, men rødt, det er fint hele året. Her er størrelse S. Jeg er jo vanligvis en M, men den her så stor ut, så jeg tenkte at jeg må jo få den på meg. Altså,
Dette er en stor S. Til og med jeg fant meg klær på Fretex denne gangen. En genser fra Sissy i størrelsen L. Den kostet 89 kroner, det er jo ingenting. Og den ser sånn ut. Det ser ut som man er møkkete, men det er den ikke. Den skal være sånn. Jeg elsker jo sånne genser. Det er litt sånn college-genser-type stoff. Hvis jeg kunne bodde det, så hadde jeg gjort det. Til og med på armene så har du den detaljen, og jeg synes det var utrolig kult. Ja. Jeg fant også ny treningsbukse. 40 kroner, eller strengt tatt 39. Mm-hmm. Utrolig kul. Altså svart, sånn som du hadde lyst på. Ja, veldig glad for at jeg fant en svart treningsbukse. Snakk om å være forberedt da. Altså, jeg fant to, eller tre egentlig, julebøker som jeg da tenkte at jeg og Guri skal ta vare på til neste års bloggmess, eller egentlig årets bloggmess, for dere ser jo det her i januar. Den første er juleboka Gaver og pynt til jul, og så er det da den som er Tildas jul. Av Tone. Altså, hvorfor er det Tildas jul hvis det er Tone som har skrevet den? Der er sikkert kanskje datteren selv nå. Ja. Der er det kort, kalendere, julestrømpe, julefigurer og dekorasjoner. Inspirasjon til neste år. Begge de bøkene kostet 19 kroner. Neste kostet 29. Og det er en unik julekalenderbok. Jeg så den her, den sto helt forrest. De har sikkert vært og rullert litt og satt alle julebøkene forrest, sånn at Pia kan finne seg noe. Kjære julenissen. Heter den. Det er, skal vi se om jeg kan få vise dere, for jeg synes det her var et helt genialt konsept. Jeg har ikke sjekket om alle konfluttene har den lappen som hører til, men det jeg tenkte er at hvis det er noen som mangler, så kan jeg gå og fylle dem ut litt selv. Det ser sånn ut, og så har du da en konflutt for hver dag i desember frem til julaften, og i konfluttene så ligger det da en opp oppgave inni. En gang så kan det være for eksempel å skrive brev til julenissen. På denne siden så står det litt grann forskjellig. Snømannen, kanskje en av de tingene er å bygge snømann. Da håper jeg ikke det kommer tidlig i desember, fordi at da kan vi få litt problemer. For eksempel i luke 5 så får du et ark der du får en mal på hvordan du kan brette en papirsvane. Så da er det liksom papirbretting som er tingen. Jeg bare synes det her var utrolig morsomt. Jeg og Guro kommer til å gå gjennom konflutten og se litt om vi skal bruke det som er i konflutten, eller om vi skal lage våre egne ting. Og så blir det da en aktivitet som vi må gjøre i Vlogmas hver dag i desember i år. Synes det var ordentlig kult. Det er sikkert ment for barn. Til 19 kroner så fant jeg en bok av en av favorittforfatterne til Pia faktisk, Cecilia Ahern. Det er hun som har skrevet P.S. I love you. Det her heter The Time of My Life, og jeg synes at coveret var så fint og rosa at jeg tenkte at denne boka må jeg lese. For jeg har lest en del bøker av jeg også, men den her hadde jeg ikke lest, så da tok jeg med meg den. Jeg fant en bok som jeg egentlig ikke helt vet om han ment meg. Jeg måtte bare ha den. Double Trouble, Twins and How to Survive Them av Emma Mahoney. Det er en bok om hvordan det er å få tvillinger, tror jeg på en måte litt av konseptet er. Sånn som på første siden her så har du 10 Great Things About Twins, ikke sant? Og så har du da en liste, for eksempel If you get fed up with one, you always have the other. Jeg synes bare det her var en litt sånn morsom bok som tvilling selv, og lese kanskje fra et perspektiv, et annet perspektiv. Pluss at jeg tenkte også at kanskje det er noe for mamma å lese. Ja, så jeg har lyst til å lese den etter Pia har lest den, og så kan mamma få lov til å lese den. Siste boka jeg fant kostet 29 kroner. Knallgodt mat til hverdag og fest. Den er fra Stabure. Oi, ikke sant? Det er en fin reaksjon. For eksempel da. Altså det er noen fantastiske bilder inni her. Og gode matbilder. Få meg sulten. Ja, denne boka blir fin da. Siste tingen i den innkjøpsvideoen her er egentlig bare... altså, det er Fretex. Det koster nesten ingenting. Den her koster 39 kroner. Dere vet at jeg og Guro elsker serien Charmed. Det her er faktisk ikke serie, det er 5 bøker. Jeg vet ikke om det her er noe offisielt fra på en måte de som lagde serien. Det står based on the hit TV series. Ja, så da mest sannsynligvis ikke. Så den ene, den boka du tar ut der nå, ja, det er jo når Phoebe går på college. Ja. Og det er jo med i serien, men akkurat det som sto bakpå deg kjente jeg ikke igjen. Nei, jeg tror på en måte det at det bare skal være litt sånn tilleggshistorie, nesten litt sånn noe à la fanfiction, bare at det har blitt gitt ut i bøker. Ja. Det var det vi hadde kjøpt. Tusen takk for at dere så på. Ha en fortsatt fin dag, og så snakkes vi. Ha det!